It's just the rock. We go for that, is that? Yeah. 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 Two. Please keep the tickets till the end for the exit control. Have a nice day. At an inlet. So, control. På grunn av den här trege kiosken där uppe. Ja. Så du köper biljetter men så blir det lite avstånd mellan dem och så går det. No!
Ja. Nei, tre. 3 kilometer. Det er helt fint at det er litt sånn gangveier som det er her. Ja. Går det bra? Hva? Går det? Nei, det er fint. Første elvekryssninga. Ja. Ja. Går du? Ja. Fine farger. Det er roten.
6 kilometer snart. Det är en mil igen. Knäet skurrar allt. Och ingen däckning på mobilen. Prinari resting area. Är det ganska högt ner där? Och så är det ganska högt upp där. Shaky Stevens. Bra nu bild då. Klart. Ja, se här uppe. Här får vi bara... Ja. Thank you.
Herregud. Ja, ja, balansen. Snakk om rasfare. Oi. Og snublefare. Her var veldig fint, fint og grønt. Da har det blitt ut vinduet. Ja.
Veldig fin farge. Thank you. Ja, jeg tror jeg skal kjøpe meg sånne hiking poles. Hva var det du sa? Over 12 kilometer? Ja, da har vi lov å ha med oss øl. Skål. Uten skobytte. Ja, uten skobytte. Ja, vi lov å ha i øl. Hæ?
Ja, men det smakte videre med en liten det var godt med forfriskning. En liten forfriskning. 2 kilometer, resten igjen. Slipper vi Paracet. Det har slange hundene her nede. Ja. Det er vatten til der nede, eller? Det går nå hele veien i alle fall. Ja, her blir det trangt. Ja. 3 meter breit og 100 meter høy for fjell over oss. Trapp, så er det en lille bokbrise. Hvor mange trapper er det opp nå? Han sa vi skulle over 50. 50 mye? 50 kryssninger av elva. Det er mye, men. Ja. Det er mye. Det er mer enn 49. Jeg ser ikke minneplater på en sånn døde her. Right.
Nei, det er ikke det. Hæ? Det er ikke det, passasjen er 3 meter. Faktisk til den der. Ja. Får ikke noe. Jeg er med. Ja, med på bildet. Ja. Hva ser vi der? Den tror jeg jeg fikk med. Det kan ikke være vanskelig heller. Nei, det er ikke det. Er du sammen? Opps! Nei! Ja. Er det her vi skal vise billetten? Hvor flere da, da har du gjennomført? Hæ? Hvor flere da, da har du gått til Samaria Gårds? Hvor fjell og vinter? Ja, det gikk veldig bra. Eller jeg gjorde det. Skal vi gå opp igjen da, eller? Dette skal for evig, guys. Ja, dette smakte godt. Dette er godt for tjent. Hvor flere med vel gjennomført Samaria? Takk i din måte. Skål da. Skål da. Nå var vi ute igjen. Dette var fint, det var nydelig. Til dette er det nok, ja. Ja. Så her er det en slags bilvei. Han er dårlig der nå. Ellers er det 2 kilometer ned. Ja, de 2 siste kilometerne ned.
Nå er vi 83 meter, 82 meter over havet, så det går sakte men sikkert ned til null. Her kirka du lurte på. Supermarked. Det tur båt. Det är rätt ner. Där. Står och kör. Där rundar vi 18 km, så det är där vi har den ifrån. Ja. Helt ner. Ja. Ja. Det er vi kunne gått opp der borte, altså. Ja, det er en som er ute og koser seg og svømmer. Ja, her er stranden, ja. Ja, her er Rullesteins strand. Men det er sandstrand der borte. Å oh, ja. Og se opp til henne. Ja. Den er veldig fin. Kanskje vi må kjøpe oss noen pølse og brød, men det får vi gjøre. Vi skal sitte her sånn sånn. Nei, hun er jo ikke så kald, hun er 14.30 nå. Nå filmer vi ut av. Ja, det er viktig det. Vi går her. Her. Ja, vi har fått med litt da. Vi har fått litt med i timen. Bare gå ett tak til opp da. Det er noe ledig her da. Men vi setter oss bare bort der borte. Ja, 45 minutter. Det er jo kjekt å ha vite til meg da. Det hadde vært veldig greit. Den fjellet, den veggen der.